tredje og dagens dobbels andre avdeling. Løpet går i henhold til programmet. Til start. Vi i gang med dagens sjetteløp. En Markedsund løser bra. Utenifra kommer fem Scarcelli. Lengst ut åtte Rush. Fem Scarcelli i tet får over seg åtte Rush ut på første borte langside. I ledryggen av en Markedsund blir til tredje innvendig. Fram først i annet spor av seks Supercash. Annen utvendig har to President Tile, så i tredje utvendig tre Oli Bonera. Første fem gikk etter 14,5. Fjerde innvendig 9 Q-Toma. Utvendig seg i tredje utvendig 3 Oli Bonera. Fjerde utvendig da for 10 Corona Cash. I rygg på den igjen 7 Shocking Line. Avslutter feltet innvendig. Det gjør 4 Black Beauty Line. Her åtte Rush i front har 5 Scarcelli i ryggen, utvendig en 6 Supercash, 1000 etter 16,4. Han utvendig da for 2 President Tile, tredje innvendig har vi en Markedsund, fjerde innvendig for 9 Q-Toma, i femte innvendig 4 Black Beauty Line. Så har vi tredje utvendig 3 Oli Bonera, fjerde utvendig for 10 Corona Cash. Avslutter det gjør 7 Shocking Line. Slutt for 6 Supercash som rygger gjennom feltet ut på siste bortre langside. 8 Rørstad får nå selskap av 9 Q-Toma som har smøket med i fjerde innvendig. Som tredje 5 Scarcelli utvendig den 4 Black Beauty Line, deretter 1 Markedsund, 3 Oli Bonera. Og den igjen 2 President Tile, 10 Corona Cash, 7 Shocking Line. Avslutter nå og gjør 6 Supercash når vi svinger inn på oppløp med 8 Rush i front. 8 Rush som har i ryggen 9 Q-Toma som nå går ut i angrep igjen. Lenger ut i banen forsøker 4 Black Beauty Line. Det er 8 Rush som har to lengder nå til 9 Q-Toma. 8 Rush og Veronica Bugge går inn til en enkelseier i dagens sjetteløp. Vinner fra 9 Q-Toma, tredje 4 Black Beauty Line. Dette var Rush sin tiende seier, tosiffra nå. Ja, det er veldig, veldig artig. På 21 starter, fortell litt om hva du syns om denne traveren din. Jeg syns han er veldig komplett. Han er speedy, han er sterk, han er rask fra start, han er rask fra slutt. Han har veldig mye positive egenskaper. Beste hesten du har? Det tror jeg kanskje. Beste hesten du har vært borti? Det er vanskelig å sette den opp imot da, men at det er et stort talent, det er det. Løpet i dag, du var, som du varslet på forhånd, tidlig på offensiven og fikk overta etter 350 meter. Ja da, det var ikke noe vits i å kjøre til alt for fort akkurat å begynne med, så fikk det glidt rolig frem, og det gikk fint. Var den like fin som på lørdag, synes du? Ja, jeg synes egentlig. Det var kanskje litt løsere bane i dag, så det var litt mer tungsprunget, men hesten fungerte fint.
For jeg synes han skvatt litt lettere unna konkurrentene på lørdag enn i dag. Bevares, han vant jo klart. Men. Ja, men han lå på litt for mye underveis, han ble litt stri med den omstarten og sånt. Så. Han lå på litt, og så er nok banen litt krevende å springe på, det tror jeg. Gratulerer igjen med en super seier. Tusen takk.